De velger jo en del spillere som, som på et vis er logiske, altså logiske valg, og så er det ikke logisk på andre måter. Selvfølgelig skal Harry Kane ta et straffespark. Det gir seg selv. Og så er det jo egentlig også selvfølgelig at Sancho og Rashford skal ta straffer. Fantastiske straffeskyttere begge to for sine klubber. Men hvis du tenker på turneringen som så at vi kan komme inn i en straffekonk, og da vil jeg ha mine beste straffeskyttere, og det er for eksempel de to, eller de tre jeg nå har nevnt, da må du jo sørge for å også forberede dem i turneringen. Og en utrolig dårlig forberedelse, det er å ikke gi dem spilletid i kampene forut for dette her. Ja. Og vel så dårlig, eller egentlig enda verre, er å ikke gi dem noe spilletid i det hele tatt i den kampen, og så sette dem inn et minutt før slutt. Ja. Og Rashford spilte høyre bekk, altså det var liksom, for det du gjør da, det er at du setter enda høyere press på disse spillerne i en situasjon der det fra før er rimelig høyt press. Mm. For da får de en sånn, altså det at de ikke har spilt hittil i turneringen, det betyr at de da, nå er det opp til dem om de andre som har spilt og fått laget til finalen skal få sin belønning. Mm. Og i finalen så er det også sånn, nå er det opp til dem om de som har spilt i finalen og fått laget frem til en straffekonk skal få sin belønning. Mm. Selvfølgelig er jo presset da mye høyere. Ja. Og at de er kalde selvfølgelig, de har ikke kommet inn i matchen, det mentale biten der, at de sitter, ja, ikke sant? Altså, det er mange sånne ting, og så er det, altså har vi studier da som viser, og dette er noe av det som gjør meg nesten litt opprørt, det er at vi har studier som viser det at innbyttere som kommer inn, de skårer ikke noe mindre mål enn de som har spilt hele kampen, snarere motsatt. Det å bli byttet inn er helt greit. De skårer noe flere mål, sånn statistisk, historisk sett. Okay. Og vi har data som viser det samme med unge spillere. Mm. Unge spillere som kommer inn, eller nei, ikke som kommer inn, men unge spillere, de skårer bittelitt mer enn eldre spillere i straffekonker. Ok. Så her er det, jeg tar det litt personlig når dette her skjer i denne kampen, at du bytter inn unge spillere, og så går det som det går. Men så ser jeg på dette som skjer, og så tenker jeg at en ting er datastatistikk, noe annet er hvordan er det du bruker det. Yes. Og det er jo hele nøkkelen til alt dette her, at du må gjøre det på et kløktig vis. Da. Og det gjorde ikke England denne gangen.